I den videoen her så vil dere møte mennesker, eller se mennesker, som har ulike funksjoner og ulike jobber i Sunndal kommune. Det vi har til felles, det er at vi hver dag gjør det som står i vår makt for at våre innbyggere skal ha det så bra som overhodet mulig. Om vi jobber i parkvesenet, på rådhuset, om vi er i en barnehage, eller på en skole, eller på helsetunet, for å nevne noe.